tar imot tre ganger gullvinner i X Games, en av verdens beste snowboardere, Silje Nordahl. Hei, hei, velkommen. Takk, takk. Når jeg ser på de bildene her, så tenker jeg, hvordan er det mulig å gjøre det hvis det er sant at du er redd? Nei, si det. Jeg er ganske redd, men det er mye trening. Jeg legger veldig mye trening bak. Jeg har stått på snowboard siden jeg var 4 år gammel. Og bruker ganske lang tid på ting. Så det tar litt lengre tid for meg å komme dit enn mange av de andre jentene. Hva mener du lang tid på ting? Altså... Jeg tar veldig skritt for skritt, da. Jeg hopper ikke over noe som helst. Jeg starter på et lite hopp, og så bygger jeg meg sakte, men sikkert opp. Ja, så hver lille ting du gjør, øver du på veldig mange ganger? Ja, veldig mange ganger, sånn, så jeg er sikker. Det kan være som å gå fra... Si jeg hopper aldri over en 180, da. Jeg, hva er en 180? En 180 er 180 grader. Og jeg går aldri... Det er veldig mange som hopper kanskje rett fra 720 til 1080, da. Mens jeg går... Hver 100... Nå skjønte jeg det med 181, men 720... Det er grader, da. Ja, ok. Så det er, ja, det er matte, dette her. 720 er 720 grader. Jeg skjønner. 900 er 900, ja. Du forteller meg, når du snakker om frykt, altså det der å være redd, hva er du redd for? Er du redd for å ikke være bra nok, eller er du redd for å skade deg? På trening så er jeg redd for å skade meg. Ja. Jeg tror det er sånn, noe med litt sånn, å være kvinne, så tenker vi veldig på konsekvenser. Så før jeg hopper, så tenker jeg veldig mye på at det her er, jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjør det her, det er jo bare, alt tilsier at jeg kan skade meg og slå meg skikkelig. Men på konkurranse så er det adrenalinet som kicker inn, og da er det kun, frykten er da på å ikke lykkes da, ikke gjøre det bra. Så da er det ikke noe frykt for å skade seg i det hele tatt. Har den frykten ødelagt mye for deg? Kanskje litt på trening, men jeg vil si at i konkurranse så er det mer det, så er det mer nerver som ødelegger enn det å være redd. For det er adrenalinet overkjører den Hva mener du med nerver da? Nei, det er jo mye som står på spill da. Jeg har vokst opp med å alltid ville være best i det meste jeg holder på med. Så det er det å mislykkes i konkurransen, da, som er... For du blir for nervøs, sånn at du mister... Du blir ikke på ditt beste? Jeg blir veldig nervøs, ja. Og det jobber jeg mye med, da. Kan nerver være et bra... Altså, frykten er mitt våpen, er det noe som heter, men kan det være en bra ting? Altså, redsle er et uttrykk for selvbevarelsesdrift også, naturligvis. Og det er jo rimeligt, så klart, at være redd ibland. Men sen så, jag tror just det här liksom, att vara redo och att vara nervös är två olika saker. Att vara nervös, kan ju, om det inte blir för mycket, så kan det också vara ett sätt att skärpa sinnena. Att man faktiskt gör sitt yttersta. Om man inte är nervös inför något, så kan det också tyda på att man inte tar det på allvar. Mm. Då blir det inte heller så bra. Faktiskt. Tack, jag är väldigt enig. För det är akkurat det att det är också den, inte frykten, men den nervositeten som också får mig att prestera mitt bästa. Mm. Det är...